heter Emilie Nøring, kalles Voe, er blogger og har kjæreste. Emilie har en av Norges mest leste blogger. Etter at hun kom inn i rampelyset som 14-åring, har Emilie vært en viktig bidragsyter til at bloggfenomenet har vokst i Norge. I tillegg til bloggingen er Emilie på landslaget i cheerdance. Å være blogger, det gir en slags frihetsfølelse, for du har liksom din egen plattform, et eget sted du kan utfolde deg på, og du er din egen sjef, og det er en veldig deilig følelse å ha. Men det gjør også at du føler veldig et slikt forventningspress fra alle kanter. Flere tusen andre som ser på deg og leser om deg hver dag, og det kan ofte være ganske vanskelig å takle. Og det har da vært så utrolig deilig for meg å ha dansingen. Det her jeg bare fylles med energi og en selvsikkerhet som jeg ikke finner noen andre steder. Det som kreves for å drive med cheerdance er styrke, og du må rett og slett være målbevisst, slik at du hele tiden driver deg fremover og vil bli bedre. Mine styrker, det er at jeg er engasjert og veldig dedikert og målbevisst. Men svakheter, det er at jeg har et alt for sterkt konkurranseinstinkt, og det kan gjøre at jeg både kanskje blir veldig sliten og sur og lei. Min motivasjon for å bli med på 71 grader nord, det er den utfordringen jeg gir meg. Beveger meg liksom fra rosa blogging til liksom villmark på fjellet. Noe av det jeg frykter, da, det er faktisk syklingen. Å sykle i oppoverbakke med regn og tung sekk og last og være sliten, det tror jeg kan bli en veldig utfordring for meg.